Egil Henriksen er født i 1925. Han vokste opp i Moss, og 9. april 1940 var han vitne til de tyske okkupasjonsstyrkenes ankomst. Under krigen ble hans far arrestert av tyskerne og sendt til Grini fordi han var med i motstandsbevegelsen. Etter dette overtok Egil sin fars oppgaver i hjemmefronten i Moss. Ja da, jeg husker 9. april 1940 som om det skulle vært i dag. Det satte så dype inntrykk igjen. Jeg ble vekket tidlig på morgen, klokken var vel ikke mer enn 6, ja, min far, som ruska i meg og sa at nå må du ikke bli redd, Egil, men det er fullt av tyskere i landet. Så jeg skyndte meg bort til vinduet for å se ut på jernbanen. Og der så jeg jo at jernbanestasjonen var jo helt full av tyske soldater. Men det var jo forferdelig skue, så jeg fløy til tross for protester fra mine foreldre, så dro jeg på meg buksa og jakka og fløy ut, for jeg skulle jo se dette her. Det jeg da møtte med en gang jeg kom ut av porten, det var to tyskere som sto i gaten. Jeg syntes det var svære, fæle folk som sto der. Men de var blid. De var ikke uvennlige på noen måte. Så jeg gikk litt lenger ned i gata. Da traff jeg en kamerat som også hadde stått tidlig opp. Og vi to vi gikk oppover gaten og mot retning mot kirken. Vi var jo veldig spent på å se hva dette var. Vi bestemte oss for å gå hjem, for vi trodde ikke være mer i byen. Så når vi kom da tilbake til Verdigata, og helt øverst i Verdigata, akkurat øverst, så kom flyene. Da hørte vi for første gang fly, svære svarte fly som kom strykende lavt, rett over hustakene, synes vi. Og det var mange. Og med det brølet fra motorene, så var vi jo, da ble vi jo livredde. Så da vi kom til den kvelden i 1943, der hvor din far ble arrestert. Ja. Ja, den husker jeg utmerket godt, fordi jeg hadde vært ute om kvelden som vanlig med noen jentegreier, går jeg utifra. Når jeg kom hjem da, noe senere på kvelden. Og da kom mor meg i møte og sier at å, Gud, far er arrestert. Og da jeg kom inn, så fikk jeg jo se at det var flere mannfolk som var der. Det var blant annet to tyskere som var der uten uniform, men det var Gestapo. Og så var det to norske gestapister og norsk politi. Ene der, som var liksom den vemmeligste, holdt jeg på å si. Han var en ufyselig fant, for han satt hele tiden mens vi andre satt og så på. Han holdt en pistol i hånden sin som han satt og vippet opp og ned sånn i hånden. Hele kvelden satt den sånn, og det var vel selvfølgelig for å først vise hvor sprek og sterk han var, men det var vel mest kanskje for å skremme min mor, som allerede da var vettaskremt. Der ble vi sittende ganske lenge. Jeg så meg omkring og så at de hadde herjet fælt rundt i huset. Og mor og jeg, vi fikk ikke lov til å forlate plassene våre i hele tatt. Vi satt der i hvert fall hele den neste dagen og langt ut på neste der igjen. Før de plutselig pakket sammen og forsvant.
Noen dager etter frigjøringen i mai 1945 står Egil på Moss stasjon sammen med sine medsoldater i hjemmefronten i Moss. Da får han en stor overraskelse. Og da skjedde det noe rart. Da kom troppsføreren min. Han kom ned i rekkene til meg. Og så sier han, Egil, sa han, Egil, se bort på der, sa han, og så pekte han ned på perrongen. Se hvem som står her, sa han. Og jeg pekte like ned, så der han pekte, og der sto min far, som kom hjem fra Grini. Så han fikk se, jeg kom nedover der, og jeg fikk se han. Så vi fløy jo hverandre i møte selvfølgelig. Til tross for at det var et spor imellom, så klatret vi over og traff hverandre. Da hadde jeg jo ikke sett han på flere år, fordi han kom jo rett fra fengselet. Og det må jeg si at den som kanskje gråt mest, det vet jeg ikke, men det var et tårefullt møte med min far.